Det riktig at komiteen har vært enig om frihandelsavtalen. Vi vil gjerne få de unna så fort som mulig. Nå har det tatt en del tid før denne kom til ratifikasjon, men vi håper jo også at de som kommer, det går så raskt som mulig. Det er en viss uenighet i nyanseringen rundt dette med menneskerettigheter i merknadene her. Utenriksministeren sa på vegne av regjeringen, går jeg ut fra, at situasjonen i Ukraina ga grunn til alvorlig bekymring, og at Ukrainas troverdighet som rettsstat var utfordret. Det gjorde han da i oktober måned i år. Nå ser jeg jo at også regjeringspartiene anfører noe om dette, men mener næringsministeren at situasjonen nå er omtrent den samme? Fordi at vi har jo i våre merknader fra opposisjonen gitt uttrykk for omtrent de samme synspunkter som utenriksministeren gjorde i oktober måned. Statsråd Giske. Jeg tror det er ikke noe tvil om at utenriksministeren snakker på vegne av regjeringen når han uttrykker sin bekymring. Jeg tror mer i denne sammenheng at vi får spørre oss selv hva er det en handelsavtale kan gjøre, og hvor mye kan vi bringe inn i en handelsdiskusjon. Vi prøver så langt som mulig når vi har disse handelsforhandlingene å bringe inn de overordnede prinsippene rundt menneskerettigheter, arbeidstakerrettigheter, rettsapparat og så videre. Noen ganger krever vi for eksempel også at en stat må bli med i WTO for at vi skal implementere en avtale. Det er forholdet til den diskusjonen vi har med Russland for å være sikker på internasjonal ramme rundt konfliktløsning. Og så vil vi også tro at den dialogen vi har med et land, åpner et land. Men vi må også ta inn over oss at det er en grense for hvor mye som kan oppnås gjennom en handelsavtaleforhandling. Mange av disse spørsmålene om menneskerettigheter og rettssystem og så videre må tas som en del av den ordinære utenrikspolitikken i den dialogen vi har både bilateralt og i internasjonale organer. I replikk til Flåtten. Takk, Jeg er enig med statsråden i at det er begrenset hva en kan bringe inn i en avtale om frihandel. Men i denne saken så har jo regjeringspartiene selv brakt synspunkter inn. Og mener da statsråden at når man først bringer inn menneskerettigheter i en slik sak som dette, skal man da være mer forsiktig med det isolert sett enn man vil være i andre politiske uttalelser, som for eksempel de utenriksministeren kom med i midten av oktober? Det høres slik ut, nemlig på statsrådens innlegg nå. Statsråd Giske. Nei, altså vi er omforent i regjeringen på våre strategier inn mot ulike land, og hva vi ønsker å oppnå i vårt samarbeid med dem. Men så er spørsmålet i hvilke organer, hvilke sammenhenger, hvilke arenaer er det riktig å ta opp ulike spørsmål. Og vi har jo gått veldig langt og lenger enn noen regjering før oss i å bringe menneskerettighetsspørsmål, arbeidstakerrettigheter, miljøspørsmål også for den saks skyld, inn i handelsforhandlingene. Mange land er jo veldig uvant med det. Og i Hongkong tror jeg det var første gangen noensinne at de fikk brakt inn miljødimensjon i en handelsavtale. Det var ikke i Hongkongs tradisjoner. Og det gjør vi også i handelsavtalen med Ukraina, tar opp disse spørsmålene. Så får jo stortingskomiteen svare for hva slags merknader man setter inn, og hvilke sammenhenger man gjentar disse ønskene om en demokratisk og god utvikling i Ukraina. Så det er ikke noe problem ved at representanter i komiteen skriver det inn i sammenhengen her. Det ser jeg bare på som en styrke, særlig for utenriksministeren, som skal viderebringe dette arbeidet i sine sammenhenger.